Den forresten var så søt. Når vi løp etter vi hadde siden politiet kom, ikke sant? Så hadde jeg frosken i hånda. Og så løp vi, ikke sant? Og så løp vi ned så langt bak, og jeg bare Frog, I see you later, boys. Kastet han fra meg. Det var jævla vanskelig å holde han. Det var sånn, jeg så slå mors, og han bare No owner. Det er trist da. Jeg vet. Og så så han bare lande, og så ser jeg bak. Det er fire folk på huset mitt, bro. Jeg beider bort dit. Jeg vet ikke hvor mange som er på mitt ass, helt ærlig. Jeg har ikke fått den ass, jeg er sånn. Kom til meg, bro. Lever du? Hvordan lever du? Siden jeg lander faen ikke der hvor du er, jo. Gratis tekte her. Gratis, helt gratis. Nei, ikke da, gratis pump. Det er som en greie at jeg sliter. Du sliter ikke, du er god. Jeg støkker kjelleren. Ok, jeg kommer, bro. Jeg har nades, bro. I got nades, bro. Yeah, dude. Har jeg en tech eller jeg har SMG? Det går fint, egentlig. Men jeg har ikke shields. Ikke heller. Jo, jeg har litt. Jeg ser en fyr. Pusher han ned. Jeg har en sånn bat-claw. Nokka igjen. Nokka igjen. Det er en fyr her på meg. Jeg drepte to. Nokka igjen da igjen. Hvor er du? Fighter folk bort her, med meg. De er boksa her. Jeg kommer til deg. Åh, jeg er syk! Jeg kommer til deg. Nei. Jeg må ha våpen. Det er folk i grønnhuset. Jeg har to grapples, ja. Gratis våpen. Gratis våpen, sa du. Har du lyst på pump? Der borte. Ja, jeg vil. Du lander på skjelettet. Ja, bro. Ja, hvor da? Det er ganske stort. Helt oppe. Her oppe. Helt oppe? Ja, jeg bare luter ned da. Nei, det er ikke luta. Ja, da... Jo, da... Er det ikke? Nei, jeg glemte å lute. Hva? Jeg gjorde det jævla bra der, ass. Jeg også. Det er to kills hver. Ja, tre kills, jeg. Jeg lærte bare ikke etter. Det er sånn glitch. Du vet, på teamkills så står det sånn fire når man har fem kills og sånt. Kom nå, hvis du ikke solgte å få et par kills, bro. Jeg ser en fyr. Hvor er pumpen? Hvor er pumpen? Den ligger nede med kista her. Her hvor? Helt oppe, liksom. Jeg er helt oppe med det sverdet. Ja. Nei, jeg takk ned. Jeg takk ned, det er ikke helt oppe. Jeg ser en fyr. Det var en tack. Ja, det ligger en pumpe rett til venstre. Folk mid. Har du shields? Har du shields? Ja, ingen shields. Yikes. Jeg er på vei bort nå. Jeg grappler bort. Ikke den faktisk her borte. Jeg pusher inn. Jeg kommer. Det er det fighters da. De er ganske gode. Han er nok... Nå, Marius. Han er one-shot under deg. One-shot. Jeg har ikke mats, bro. Nok er jeg. Åh, åh, åh. Begge er det. Give me some of that good kush, bro. Jeg er kittet. Nei, jeg er ikke det. Jeg har lite liv. Healer? Har du bandages? Jeg vet ikke. Nei, jeg er ikke det. Men du skulle ha sett det der, ass. Så nå står det at vi har 5 kills tilsammen. Så da vi har 7. Nei, med meg står det 5. Hva sa vi da? Jeg har 4. Jeg har 3. Ja, det er en havesju da. New duo record. Vi må gå bort til... Dåstig. Ok. Jeg må samle... Hvor tror du de har lurt? Hæ?
Hvor tror du det er ut? Det er ut? campfire her borte da. Det har vært lute her. Campfire er brukt. Vi gidder ikke å grapple. Vi tar en titt her nede. Jeg tar en titt inn i boksen her. Jeg er så sjukt lås. Jeg har ikke tatt det eneste damage. Det er for at det skulle vært shield. Det er ikke loot her, tror jeg. Det er ikke loot her, yes da. Og så finner du ingen healing da. Det er typisk. Åh, nakken min ass. Hva skjer med nakken din? Jerk opp i går, og så ble jeg litt for... Nice. Lente meg litt for mye. Skjønner. Slek er det, bro. Ja. Det lutet her, da. Ja, ser du det? Ja, jeg fikk to chug splashes og alt. Ok, vent da. Hva er det den siste opp her? Gi meg en chug jug. Minis. Minis, nice. Kom hit. Jeg har ikke plass. Jeg har ikke plass, jeg vil bare bruke splashes også. Ja, vent. Vent til jeg drikker opp. Ja da. Jeg har jo ikke splashes da. Det er folk. Hvor da? Jeg tror jeg har hørt noe. Ja, jeg ser den. Der borte. Den ser ikke så god ut da. Jeg er ikke grappler, Marius. Ja, sorry. Jeg ble sniper, jeg ble skutt på. Jeg ser han. Skiller han. Han ene er low. Nice, jeg kan shockwave inn. Jeg gjør det. Gjør det kjapt. Hette han for 4. What? Noe ene. Han dør på meg, tror jeg. Ja, han er under meg. Hette han. Ta han da. Nice, bro! That's how you do it in the streets, bro! Doink. Kan jeg dibse den skaren der og så... Bro, du tar... Ja, du skal få den. Bro! Nei, ikke da. Vi har campfire, bro. Jeg er god med her. Jeg har 1 minute. Ok, nice. Hvor ble det av sniperen? Da, ja. Jeg har mini. Sona. Ok, vi har ikke det. Du kan ta den hvis du vil. Nice. Har du bandage? Nei. Jeg har campfire. Jeg vet. Vi kan dobbelt campfire. Ja, du har to. Ok, nice. Kjapt. Nei, har ikke du campfire? Nei, jeg har ikke det. Det er noe bandages til stålet da, men... Nei. Vi bare begynner å gå mot zona. Men ta campfire da. Skal vi gjøre det zona? Nei, vi gjør det her. Ok. Kom. Folk. På meg! Hit han. Ja, bra ass. Nice, finish. Her kommer han andre. Heal. Jeg vet. Heal. Han er low, send han. Nice, vi har kjapt av zona. Bandages også. Vær kjapt da. Ja, jeg har det. Nice. Det er med 11 kills. Ja, så jeg har 4. Ja, 4 kills bare. Det var 7. Hvor er bandage? Det var til en annen bil da. Ja, det lå her. Der. Så det er 2 minus her. Ok, nice. Ja, vi er nødt til å grapple til zona, ass. Ja, jeg bare begynner å... Hvor er SMG'en min, bro? Ok. Fanten. Nei, du er faen ikke. Hvor er den da? Hvor er den? Åja, faen. Åja, det er sant det.
bruh. Taila på Grafgross. Vi trenger jo Grafgross, altså. Helt ærlig. Oi, det bønner jeg på. No shit, da. Bruh. Who hasn't learned that yet? Oi, det fyr for to folk her. Hvor da? Nei, bare... Vi. Wow! Se på han. Han er en noob. Jeg pusher. Begge to er hvite. Yes, da. Herre. Det var white begge to. Jævla rasistisk sagt, ass. De er drittlutt. Litt hvor der, 99. Creepy creep. Ligger den... Det er en lille vendingmaskine her. Skal se hva det er. Launchpad. Ta den... Skal du launche til zona? Jeg grapper. Hva vil du telle? Noru? Yes. Så bare flyer rundt. Ja, jeg med. Jeg rett bak det. That's another kill to the collection. Thanks, bro. Folk her! Jeg vet. Jeg bokser. Hvorfor det? Sånn, jeg kommer opp her. En heavy build fight, bro. Jeg ser det. Jeg går fra den andre. Ble jeg akkurat riftet? Knocka en. Nice. Ja, det er full... Han er på meg. Han er på meg. Knock. Han hopper ned. Tror jeg. Jeg vet. Hvor er han? Helt nede. Han er på teamet min. Slutt, ass. Han grappler. What the fuck, hvordan hittet jeg ikke den? Bro, jeg får ikke fulgt med, ass. Jeg vet ikke hvordan han er. Det er buildfight der borte, buildfight der borte. Han er helt der borte, liksom. Ser? Ja. Bak til fjellet her. Vi chaser han. Hvor? Gul titevisken, han har... Han er her borte. Ok. Det er buildfight overalt der, da. Jeg vet, jeg poker folk her borte. What, hvordan hittet jeg ikke den? Full team der. Det er team der. Vi kommer oss... Ikke push, her, ikke push. Jo. Nei. Han reboot han som... Det er en fyr her borte. What? Noen launch det. Det ligger masse loot her, nice. Deilig. Jeg har 999, basically. Ser, jeg har ingen mats, kan du splitte litt? Det der. Takk. Har du heavy bullets? Ja, der. Men hadde heavy bullets. Nice. Oh shit. Skal vi pushe den? Pass på, det er folk der borte. What the fuck, Shur? Det er crazy, da. Folk helt her oppe. Ok. Bare den peak med, og så er den død. Det er fyr, ass. Er det? Må jeg se den her. Jeg er over deg. Han cracker meg ganske, ass. Drøpte han. Skal vi se da, jeg har ett campfire, tror jeg. Jeg har to. Ok, place da. Er vi innenfor zonen da? Ja. You better be. Hva gjør du på du da? Musiknappen låste seg. Ja. Har du shotgun bullet? Jeg har ingenting. Her.
Jeg har sånn 1000 bullets alt. Skal vi launchpad zone da? Ja, jeg launch. Den er inni Greasy. Da, vet du, vi gjør den greia. Det går an da. Hva da? Du husker den greia, ikke? Man kan launche ekstra høyt, se da. Skal jeg putte den i launchen? Det er sånn her, ikke sant? Se da. Husker du ikke den her? Kom, se. Ja, vent nå. Den kan ødelegge launchpaden. Se her, se. Greier, jeg også. Jeg også. Ødelegg taket. Bare ødelegg det. Jeg holder. Bare ødelegg. Ikke sånn, okay, ja. Så går vi på banseren, og så på launchpaden, ok? Ok. Oi, det funker ikke. Vi bare tar launchen helt ærlig når zona kommer. Jeg tror det må være en vegg, altså. Det kan jeg med. Prøv. Ødelegg denne. Ødelegg denne. Jeg går. Teamet går der. Det var de vi drepte i skiftet, men det blir vildt da. Sær? Ja. Jeg lander rett på banseren her, så skal jeg videre. Ok, jeg kommer. Joink. Har du shields? Har du noe slags? Nei, ingenting. Folk fighter ikke oss. Hvor mange kills har du? Jeg har 10. Damn, bro. That song was really helped, huh? Se etter free kills. Kom, vi kommer oss her. Kom. Hvor er du da? Det er en default som camper. Ok. Nice. Drefter begge. Nice. Vi går for lute, jeg trenger hjelp. Det er folk her nede. På meg. Mens jeg trenger hjelp, det er folk på meg også. Jeg er rett her. Jeg prøver å få high ground. Du bokser meg, bro. Han er beama. Hvor da? Noe. Nice. Folk her nede. Noe igjen. Jeg pusher. Herlig. Hjelp meg da. Skyt den veggen her. Her. Jeg vet ikke hvor det er, ass. Jeg må gå for litt loot. Jeg har ingen shields. Jeg tagger han. Han er på meg. Jeg har minus. Masse minus. Jeg kommer. Tok han. Herlig. 20 kills, faktisk. 19. Åh, yes! Jeg fikk en grappler med... Nei, ja. Hvor mange kills har du? Folk er borte, jeg ser dem. Det er én, men det er to. Har du 19? Ja. Det er 7. Nei, vi har 19 sammen. Jeg har 13 kills. Åja, nei, da har vi 20. Jeg har 7 kills. Ja. Du ser det, det er oss mot dem mot en solo som sitter og bushcamper et eller annet sted. Hallo, det er en solo som sitter og bushcamper, så jeg passer på. Bare skyt buskene du ser eller noe, jeg vet ikke. Ok. Bare fortsett. Jeg vil skrive til å si ja. Wow, jeg ble akkurat tanket, bro. Jeg tror jeg dør, ja, ass. Heal. Åh, jeg blir skutt med han. Jeg blir pushet, bro. Drøfte han. Herlig. Hjelp! Jeg er så jævlig low. Hvor er det på deg? Her, nei. Ned der. Det er oss mot dem. Vi har high ground som faen. Jeg er ikke i zona. Er du i zona? Nesten. Jeg drepte han solofyren. Nice. Har du campfire eller noe? Jeg har campfire. Jeg har campfire, ja. Jeg har 4 campfires. Bare place den. Vi blir pushet. Nei. Bare hyl litt. Jeg må hyle. Det er viktig. Jeg har mini her. Jeg ser dem her nede.
Jeg undrer. Det er ikke jeg. De er ikke så gode. Jeg kan snipe veggen. Ok. Hvor er den da? Der. Nå er den der. Nei, han bytta. Sorry, jeg må sammen. Bare fortsett. Jeg må vite hvor de er, ass. Få en no-scope, jeg. Tror de er her? Nei, de er der. Nei, de er her. Ok. De er der. De drar og share impulses, de er impulses. Nei, nice, de har den, jeg blir med. Jeg blir ikke på den. De tåler ikke pressure, ass. Tagger 32, blå. Jeg er utvillig. Ja. Å, vi blir skutt ned. Ja, det går bra. Beameren, jeg bygger ned litt. Ok. Den pusher. Jeg er dobbelt kyrer han her. Nei. Fuck han. Han er, det er dum. Han andre er på meg. Jeg er low ground. Så der jeg kommer opp. Han er høy. Faen. Jeg går for high. Ja, high. Hei. Han er, jeg rippet han litt. Jeg under han. Han er død, GG. Yes, da! Oi. 22 kill game er ikke så verst, altså. 23 kills. 23 kills, hadde du... Hadde 14 kills? 16. Ja, 77. 23... Åh, damn! Jeg tenkte 24 igjen. Damn.